Og jeg skal nå se på hvordan vi importerer data. Vi har en tom database. Vi går på eksterne data, nye datakilder fra database. Og nå skal vi importere de tabellene fra løsningsforslaget til boka. Vi velger hva vi vil importere. Vi kan merke alle. Alternativ om vi vil ha med relasjoner og alt det. Vi er huket av de relasjonene. Bruker OK. Lagre importen hvis du vil huske dette senere. Da har vi alle de tabellene som er i det løsningsforslaget. Og det er ikke opprettet noen relasjoner enda. Dette blir da utgangspunktet for videoen om hvordan man oppretter relasjoner. Vi kan også importere tekstfil. For eksempel postnummerregister. Fullfør. Det som er når de importerer tekstfil, er at Access automatisk legger inn et ID-felt. Og den må selvfølgelig fjernes. Så først tar de bort nøkkelen på ID-feltet, og setter nøkkelen på et annet felt. Og sletter det ID-feltet. Og så må de gi navn til de feltene hvis det ikke er gjort fra før, da.